Om du mister eller blir frastjålet mobilen, må du sperre din bank-ID på mobil. Det gjør du på en enkel måte i nettbanken. Logg deg inn med din andre bank-ID med kort og kortleser. Denne vil fortsatt fungere selv om du sperrer bank-ID på mobil. Gå til innstillinger og klikk på sperre bank-ID på mobil. Så klikker du sperre. Deretter bekreft. Du får en e-post når sperringen er utført. Da kan du bestille ny bank-ID på mobil i nettbanken.